President, også mitt spørsmål går til forsvarsministeren. Den prisen opposisjonen må betale for å ha en flertallsregjering er tydeligvis at man blir fra regjeringens side ikke i noe spesielt stor grad involvert eller informert. Det er et gjennomgående bilde, og særlig fra Forsvarsdepartementet i disse tider. For en tid siden rundt Ska-saken så fikk vi fra forsvarsministeren selv referert at det eksisterte en ukultur i Forsvaret, innad i Forsvaret. Vi har hatt dagens første spørsmål om krigshovedkvarter og det at man offentliggjør strengt gradert materiale rundt E-tjenesten og så videre. Og vi ser en passiv tilnærming til å involvere Stortinget i hva man kan gjøre for å forbedre vilkårene. Mitt hovedspørsmål går på dagens Aftenpost-oppslag med referanse til tidligere forsvarssjef Sverre Diesen, som klart har advart på et veldig tidlig tidspunkt, like før han gikk av for bare et halvt år siden, i et grunnleggende omfattende notat til Forsvarsdepartementet, det forhold at vi har en soldatutdanning i Norge som ikke holder mål. Og han har pekt på dette meget omfattende. Daværende fremste rådgiver for regjeringen slår fast at det blir alvor. Når det blir alvor, er det bare de profesjonelle som er gode nok. Og det får vi nå eksemplifisert ved at neste kontingent til Afghanistan stort sett bare kommer til å bestå av profesjonelle soldater. Han sier det blir etisk, så blir det galt å sende norske soldater i kamp mot langt bedre forberedte styrker. Dette er en situasjon vi kan møte hjemme, og som vi definitivt kommer til å møte ute daglig. Hvorfor tar ikke statsråden initiativ til å involvere Stortinget i å drøfte hvordan vi kan forbedre førstegangstjenesten? Ikke avskaffe, men forbedre ordningen. Statsråd Faremo. President, for det første er det viktig for meg å slå fast at vi sender godt forberedte soldater til Afghanistan. For det andre så er det viktig for meg å slå fast at det er enighet i denne sal om verneplikten i Norge. Og at de to spørsmålene ikke innebærer at vi kan kompromisse på kravene til forberedelse før utreise til internasjonale operasjoner. Og Forsvarets militære bidrag i Afghanistan i dag, det består i all hovedsak av befal og spesialister. Et eksempel på dette er det såkalte mentoreringslaget, som for det meste består av offiserer som skal veilede sine afghanske kolleger. Og sammensetningen av vårt nåværende styrkebidrag tilsier derfor ikke noe stort bidrag av vanlige infanterisoldater, uansett bakgrunn. Og dette var en sak som var til behandling her i Stortinget både i fjor og i år, knyttet til hvordan sammensetningen av bidraget vårt til Afghanistan er, og hvordan det også har endret seg i den senere tid. Soldater som har tjenestegjort i Afghanistan etter endt verneplikt, har normalt gjennomført full 12 måneders førstegangstjeneste, og så med påfølgende 3 til 6 måneders såkalt misjonsspesifikk trening. Og det innebærer at alle våre soldater, også de som ikke kommer fra profesjonelle enheter i Norge, vil være på minst like høyt nivå som utenlandske profesjonelle soldater som blir sendt ut første gang. Oppfølgingsspørsmål, Ivar Kristiansen. President, takker statsråden for svaret. Men svaret er ikke spesielt tilfredsstillende, fordi at vi er i en situasjon nå hvor vi rett og slett ikke har soldater som har avtjent førstegangstjeneste, som kan sørge for at vi på en robust måte har kapasitet når de avgjørende situasjoner oppstår. Derfor sender vi nå stort sett bare profesjonelle soldater ned til Afghanistan i neste periode. Og man kan jo faktisk lure på om Diesens meget alvorlige rapport som er sendt statsråden for et halvt år siden, som gjentas nå i dag i Aftenposten, om den er lagt til sides, eller om også den er sendt til Riksarkivet, eller hvor den måtte befinne seg. Det vi ønsker å diskutere, det er selvfølgelig at dagens vernepliktsordning er vi bredt enige om. Men vi må i en situasjon hvor den fremste rådgiveren
tenne varsellampen, være villig til å diskutere forbedringer av en situasjon som så til de grader definert av tidligere forsvarssjef. Vil statsråden ta et initiativ til å utfordre og dele med Stortinget sine tanker om forbedringer? Statsråd Faremo. Jeg oppfatter vel ikke at tidligere forsvarssjef Sverre Diesen her kommer med nye tanker. Og jeg har vel også oppfattet det slik at forsvarssjefen har hatt en sentral rolle i forberedelsen av de sakene som også har vært til behandling i denne sal, for eksempel langtidsplanen. Og alle vesentlige sider, også de utfordringer og begrensninger som trekkes fram i Diesens betenkning, ble derfor grundig behandlet både i regjeringen og her i Stortinget. Og det var derfor jeg begynte mitt svar i stad med å si at denne diskusjonen handler ikke om å finne kompromisser på de krav til forberedelser som må gjøres av personell som sendes ut til de internasjonale operasjonene, og at vi likevel med dette kan opprettholde vårt ja til verneplikten.